Areal, det brukes for å beskrive størrelsen på et område av en overflate. Hvis jeg skal si noe om hvor stor den trekanten her er, altså hvor mye farge det er, kan du si, inni her, så må jeg bruke areal. Det er ikke hvor høy den er, eller hvor bred den er, eller noen av de vanlige lengdemålene, men det er et områdemål. Her har jeg lagd fire figurer som har samme areal. Og det betyr at om et område har et visst areal, så er det ikke avhengig av formen. Så hvis jeg skulle malt hver av de figurene her, så hadde jeg trengt like mye maling på hver av de. Vi har noen formler for areal av geometriske figurer. Det er mulig at noen av de her er kjent fra før, men la oss ta en liten oppsummering på de. Et rektangel, det er fire rette linjer som har 90 grader i hvert hjørne, og der to og to av sidene, motsatte sider, de er parallelle. Og da kaller vi den ene lengden for G og den andre for H, grunnlinje og høyde. Og arealet av det rektangelet, det er grunnlinje ganger høyde. Et kvadrat, det er jo rett og slett bare en spesialutgave av et rektangel, der alle sidene er like lange. Og det betyr at grunnlinjen er lik som høyden. Hvis vi kaller grunnlinjen for S, så blir høyden av S, og da arealet S i andre. En trekant, det er tre rette linjer med tre hjørner, der vi snakker om en grunnlinje og en høyde. Og der er arealet G ganger H delt på 2. Det er ikke sikkert at høyden trenger å være inne i trekanten. Hvis det hjørnet her skyves bort hit, så får vi høyden på utsida av trekanten. Det er mulig. Det er fortsatt samme formel for å regne arealet. Et parallellogram, det er fire rette linjer, der to og to linjer som står motsatt av hverandre, de er parallelle. Men vi trenger ikke ha 90 grader i hvert hjørne. Der er arealet G ganger H, samme som rektangel, selv om det er skakt på den måten her. En rombø, det er bare en spesialutgave av et parallellogram, der alle sidene er like lange. Men hvis vi har en grunnlinje og en høyde, så er det samme formel som arealet et parallellogram. Trapes. Der har vi fire rette linjer. To av de rette linjene som står ovenfor hverandre sånn, de skal være parallelle. Men de trenger ikke være like lange. Hvis vi kaller den ene lengden for B, eller den ene for A og den andre for B, og en høyde inni mellom de to parallelle linjene, så kaller vi den figuren for et trapes. Og arealet av en trapes er denne formelen her, A pluss B, ganger H delt på 2. Av og til så har vi behov for å regne om enheter for areal. Vi regner jo om enheter for lengde av og til. Og det trenger vi jo å gjøre for areal. Her har jeg tegnet opp to rektangler som har samme areal, samme lengder på sidene her. Her har jeg brukt benevningen centimeter, mens her har jeg brukt desimeter, og det er jo sånn at 4 centimeter det er 0,4 desimeter. Så la oss se hva som skjer når vi regner ut arealet med de forskjellige lengdeenhetene. Hvis vi ser den på venstre side her, så ser vi at arealet blir grunnlinje ganger høyde, som er formelen for arealet i et rektangel. 4 cm ganger 2 cm, det blir 8 kvadratcentimeter. På høyre side så har jeg 0,4 desimeter grunnlinje ganger 0,2 desimeter høyde, og det blir 0,08 kvadratdesimeter. Det som er viktig å legge merke til her er at vi ser at når vi regner om fra 2 cm til 2 cm, eller fra centimeter til desimeter, så
går det fra 2 til 0,2. Men når vi regner fra kvadratcentimeter til kvadratdesimeter, så får vi fra 8 til 0,08. Så vi ser at kommaet her, det flytter seg to plasser. Når vi gjør om fra kvadratcentimeter til kvadratdesimeter, men det flytter seg bare en plass når vi gjør om fra centimeter til desimeter. Det med at komma flytter seg, det kan jeg vise bedre hvis vi skriver 2 centimeter som 2,0 centimeter. Og da ser vi at når vi går fra centimeter til desimeter, så har det kommaet der flyttet seg en plass til venstre, som det står 0,2 i stedet. Men for kvadratcentimeter, der står det, ja, vi kan si at det står 8,0. Og her har det kommaet flyttet seg fra etter 8-tallet, 1-2 plasser. Og det er viktig å vite at når vi gjør om et areal, for eksempel fra kvadratcentimeter til kvadratdesimeter, så er det snakk om at komma flytter seg to plasser, og ikke en, og det er veldig lett å gjøre feil på det. Vi skal se en tabell som viser overgangene mellom de arealenhetene som er vanlige å bruke. Kvadratmillimeter, kvadratcentimeter, kvadratdesimeter og kvadratmeter. Denne tabellen fungerer sånn at for eksempel 1 kvadratdesimeter som vi har her, det er det samme som 100 kvadratcentimeter. Så alle de tallene på den samme linja her, det betyr det samme området. Og jeg skal vise hvordan en kan bruke den tabellen for å regne om enheter for areal. Vi ser på et par oppgaver her. Oppgave A, 32 centimeter som kvadratdesimeter. Vi skal gjøre om det. Og da kan vi bruke tabellen på følgende måte. Vi skal gå fra kvadratcentimeter til kvadratdesimeter. Da starter vi med 1 kvadratcentimeter som vi har her, og skriver opp den. Og vi skal nå skrive det som kvadratdesimeter. Da går vi opp i tabellen, så ser vi det tallet som står på samme linje som 1 kvadratcentimeter, bort til kvadratdesimeter, der står det 0,01 kvadratdesimeter. Da vet jeg at jeg kan skrive det her. Men jeg skal ha 32 kvadratcentimeter, men det betyr bare at jeg trenger å gange på begge sider her med 32. Sånn. Og da får jeg 32 kvadratcentimeter er lik 0,32 kvadratdesimeter. Det går selvfølgelig an å bruke en regel som sier at når jeg går fra kvadratcentimeter til kvadratdesimeter, så skal jeg flytte komma to plasser til venstre. Hvis du er vant med å regne på den måten, og gjør det uten feil, så er det veldig fint. Da holder du deg til den metoden. Det her med å bruke den tabellen, det er et alternativ. La oss se på den andre oppgaven. 0,5 kvadratmeter som kvadratcentimeter. Igjen så vil jeg bruke tabellen. Først så finner jeg den enheten som jeg skal regne fra. Her står det 1 kvadratmeter. Og da skriver jeg opp det. 1 kvadratmeter. Det er lik hvor mange kvadratcentimeter, det er jo det jeg skal regne til. Da går jeg hen hit, og så finner jeg 10.000. Sånn. Nå skal jeg finne en halv kvadratmeter. Da kan jeg gange på begge sider med en halv. Sånn. Og da får jeg 0,5 kvadratmeter er lik 5.000 kvadratcentimeter.
Igjen så kan jeg fortelle litt om hvordan en kunne gjort det med å huske regelen om å flytte komma. Nå regner vi fra kvadratmeter til kvadratcentimeter. Og da må en flytte komma først to plasser for å komme bort til kvadratdesimeter, og så to plasser til til vi kommer til kvadratcentimeter. Så 0,5, så flytter komma fire plasser mot høyre. Da får vi 5000. Men jeg synes at ulempen med å bruke den regelen med å flytte komma et visst antall plasser, den er litt vanskelig å bruke, fordi det er to ting en må huske på. Det ene er hvor mange ganger, eller hvor mange plasser skal jeg flytte komma? Og nummer to, hvilken vei skal jeg flytte komma? Skal jeg flytte mot høyre, eller skal jeg flytte mot venstre? Så det er mye som kan gå i surr når en bruker den flyttekommaen et visst antall plasser-regelen. Hvis en bruker tabellen, sånn som jeg har vist, så tror jeg at det er lettere å regne riktig mer ofte.